Ja, jeg er 32 år, er fra Søsterånd, gift med Caroline og har en dotter på 1,5 år, nærmer seg 1,5 år, som heter Aria. Og skal nå flytte hjem til Sogn og Sogndal etter 5 år på farten vekke. Hva var det som var grunnen til at du valgte å takke ja til denne jobben? Nei, først og fremst så var det da at jeg og kjæringen min hadde veldig lyst til å flytte hjem til Sogn etter våre vekker en stund. Og så fant vi, så er det viktig for meg å finne en jobb jeg kan trives i. Og da blir daglig leier på å vite mer, det er jo en stor mulighet. For jeg mener oppriktig at det er et av de mest spennende prosjektene som er i regionen det kommende året. Og det skal bli utrolig kjekt å få dette her i drift. Nå har jo du tidligere bodd i Bergen, og har du nå flyttet til Sogn, eller er det pendling? Jeg driver og pendler frem til jul, så kommer Caroline og Aria etter. Så jeg pendler til Sogn annenhver uke, holder meg helt inndørs i Bergen av smittevernhensyn, så jeg kjører flyttelass annenhver uke og ja, i Bergen på hjemmekontoret annenhver uke. Så det er en hektisk høst. Hvordan funker det? Å pendle? Ja. Ja, det er, jeg har jo gjort det før i jobbsammenheng, og det er jo det er krevende å være vekket hjemme tilfra. Det er ikke noen ideell situasjon, men det går fint når det er innstilt på det, spesielt når det er en sånn kort og begrenset periode som dette da er. Nå har jo du tidligere jobbet ved hotell. Du har jobbet ved hotell i Sogndal, du har jobbet ved hotell i Sandnessjøen, og du har jobbet nå sist ved hotellet på flyplassen i Bergen. Hvordan er det å jobbe på hotell kontra den jobben du skal inn i nå? Ja, det er jo, den største forskjellen er jo at på et vitensenter så jobber en jo med formidling, med hovedfokus på realfag til skoleunger. Mens et hotell så drives det av gjester. Likheten er jo at alle som er på besøk på Vite Meir, de skal jo reise herifra med et smil om munnen og en lyst til å komme tilbake. Og det er jo det samme med hotell, og vi ønsker jo at gjesten skal komme tilbake til oss. Hvordan har det vært å være oppe i Nord-Norge i Sandnessjøen? Ja, det var jo også en pendlesituasjon. Jeg pendlet fra Bergen til Sandnessjøen da, og bodde alene der oppe og drev hotellet, og var 2 uker i Sandnessjøen og en helg hjemme, og det var jo krevende. Dette var litt rett under oljekrisen og i 2013-2014, så det var jo nedbemanning der oppe, det var et tøft marked, og det er jo erfaringen man kan ta med seg når man skal åpne noe nytt, det er at en vet hvordan man selv reagerer når det er knallhardt arbeid. Da. Og så har du også vært på hotellet i Bergen, på airport der. Hvordan er det å være på et flyplasshotell kontra et hotell en annen plass? Altså, et flyplasshotell har gjester på grunn av den trafikken som er på flyplassen. Så den store forskjellen er at du vet egentlig aldri hvor mange gjester du får. Altså, du kan gå hjem en fredag og det er 50 rom som er boket inn, men så kan det bli dårlig vær og alle fly blir kanslert, så har du helt fullt hotell. Så du, er jo, du vet aldri hva som skjer da, og det er jo litt annet jeg tykte var spennende med et flyplasshotell, er at du kan planlegge så mye du bare vil, men det er til 20 og sist nesten været som bestemmer trafikken da, og det er en litt sånn artig sak. Har du vært rundt og sett på andre vitensenter i Norge? Ja, jeg har vært innom vitensenteret Sørlandet i Arendal og på Vilvite, men begge gangene jeg var der så var jo senteret stengt, og det er jo på grunn av koronapandemien. Så jeg håper jo da til løpet av våren så får jeg besøke senter som er i drift da, at pandemien avteker litt på grunn av vaksine, og at jeg får reise på litt inspirasjonsbesøk da. Hva er det en kan oppleve på et slikt senter? Ja, men du skal ikke fortelle alt du skal få oppleve enda, men vi skal tilby en reise fra det djupeste punktet i Sognefjorden til det høyeste punktet oppe på Galdhøpiggen. Så du kommer inn til oss, så får du oppleve mellom annet vasskraft, du får lære om kroppen din,
Du kan ta turen opp i tredje etasje som der vi nylig lanserte smakslabben vår. Og der vil det også være ulike VR-opplevelser. Så her er det noe for store og små. Og Vitmeier er jo et vitensenter med hovedfokus på realfag. Og vi er jo et besøks- og opplevelsesenter der du skal kunne lære gjennom leik. Og alle skal kunne kjenne på mestring av oss. Nå koster jo det mye penger å få reist et slikt senter. Og hvordan finansierer en det her på Kaupanger? Ja, altså vi har et investeringsbehov på innholdet vårt på 21 millioner, sånn cirka estimert. Da. Og der er vi jo avhengig av ulike gavemidler, fond, sparebanker som ønsker å gi oss kapital. Da. Mellom annet sånn Sparebanken Sogn og Fjordane og Sparebanken Vest har jo gått inn med henholdsvis 3 og 2 millioner kvar til dette senteret. Og så er det som er så flott i Sogn at vi har et raust næringsliv som er gode til å gi sponsormidler. Og det er jo viktig for oss når vi kommer i drift. Men vi også skal drifte, så er jo denne saken om statsbudsjettet viktig for oss. Alle vitensenter må inn i statsbudsjettet for å drifte sunt og bærekraftig økonomisk. Nå har jo jeg selv vært på vitensenter da jeg er i Oslo med skoletur. Og kommer dit til å ha mye besøk av skoler rundt om i Sogn. Ja, altså skole er liksom grunnprinsippet for senteret. Altså vi har tegnet bruksavtaler med 5 av 7 kommuner i Sogn og med Vestland fylkeskommune på at de skal bruke dette senteret. Så alle de har rammeavtaler da. Så vi bygger et senter som er noe nytt for skolen i området. Et godt verktøy for læreren. Nå ligger tomten her helt tatt med vegen og er beliggenheten perfekt med tanke på det? Ja, så jeg mener at beliggenheten er perfekt, for det her passerer 5000 biler hver eneste dag. Nå har vi nylig fått 60 zoner utfører, så gjør det at folk er mer oppmerksomme når de kommer forbi. Så det er sånn at vi blir en reason to stop når du først passerer Kaupanger. Og så er det også viktig når vi skal bygge den nye Sogndal kommune at vi plasserer opplevelser i hele kommunen. Og ikke bare på en plass. Det ligger på Kaupanger, sier det på en stor styrke. Det er 1000 arbeidsplasser her, mye innenfor industri og teknologi. Og der kan vi dra nytte av i formidlingen i senteret. Og så er det jo et heiltrebygg da. Altså alle bærende konstruksjoner og alt av vegget og alt i bygget er jo tre. Og på Kaupanger er det mye skog. Så det passer helt perfekt. Har de sett noe tid og dato for åpning av senteret? Vi har ikke sett noen dato for åpning. Vi overtekker bygget fra fylkeskommunen, så er bygget her 1. september 2021. Og vi har et mål om det vi skal åpne, men ønsker ikke å si noe i tilfelle vi ikke klarer det. Litt av utfordringen er at mye av det som skal inn i senteret er spesialbestillinger, så vi vet ikke helt hvor lang tid vi trenger på å teste det ut. Og her må alt fungere når vi åpner senteret.